Rain City Battles main event time. Last battle of the night. Brother on my left, introduce yourself. That is Sander! Studio, Kjellefortellinger, Kjelling. Brother on your right, am I right? Introduce yourself. Tomito Holmestrand trenger ikke klein brølintro. We've done the coin flip off screen. Brew won the toss. Tomito first. When you're ready, my brother. Yeah. Let's kick it. Yeah. Yo. Yo. Hey, yo. Yo. Dette er freestyle, så jeg driter i hva denne nerden sier. Jeg skal gi deg så tøffe tider til du trøstespiser og chugger side med Justin Bieber. Han er ikke her engang. Han ble plutselig bekk. Men er fortsatt som han med en sigg. Du har feminine trekk. Dette er en kamp jeg allerede vant en dag i februar. Jeg skulle battle en sette digge vibber, men i stedet møtte jeg Bru. Så jeg driter i hvert svar du har og hver bar du tar. For det jeg lurer på er hvorfor digge vibber var så sløgg og rar kar til å være sin avatar. Men fuck digge vibber, han er bare en gammel bitch. Og du hadde kanskje hatt en sjanse hvis du ikke bare snakket piss. Hadde falske triks og ridde pikken til alle i crowden, alt bevisst. Jeg har spørsmål som gjør deg kanskje pissed. Men ble du forbannet og trist da du ble banket av Nils? Nei! Banket av drift! Tapt omtrent mot halvparten av alle i skis! Du har tapt to ganger mot Pats og motstandere har tappet deg på blod. Så det er ironisk at det blir andre gangen du taper to ganger mot en og samme person. Du har tapt to ganger mot drift også. Så det blir tre ganger, og det blir en gjenganger. Du har blitt misbrukt mer enn en 14 år gammel jente i et sengkammer som tilhører Ben Baller. Og for alle de som digger Bru, så er det på tide å våkne nå. For alle vet det, Bru er lagd for å bli kjørt over og tråkka på. Shit, ass. Du er så gøy. Du er mad gøy. Du ble våt i trusa da Tony sa vi skulle ha en fat break. Alt du gjør er så dritkleint. I sted spurte dere meg om Daily N var D-wise. Du er creepy som en episode av Scooby-Doo. Og så har jeg prøvd å skylle ned capsen til DJ Scooby-Doo. Og vi hadde en battle før, ja, det tror jeg gitt. Eneste stedet det var en offisiell battle var oppe i hodet ditt. Det illustrerer bare hvor fan-nivået til den corny kiden ligger. For han skulle ha en match på blå i vår mot digge vibber. Og vi betrakk seg dagen før av tvilsomme grunner. Så jeg steppet inn for å fristile noen sekunder mellom forbi til sine runder. Jeg satt våken hele natta og skrev det om. Du, den er drøy. Digge vibber, du er gammel. Brudehøy. Du har battles i 5,5 år nå. Så må jeg prate fra hjertet. Jeg kunne bli apatisk og slekke, så noen arm og wacke. Men høydepunkten var større, så jeg beklager det ikke. Noen sjans for at jeg noen gang skal kunne klare å matche. Utholdenheten min mot Nils, så mange bars jeg kan stekke. Eller energien jeg gikk frem og tilbake med petsene. Eller kynismen min mot Karsten i å grave opp smerte. Eller kreativiteten som jeg svarte Maren så sterkt med. Det har gitt meg et navn som ingen klarer å sverte. Gjort meg til Cardi B, Becky, gi beats og lage en track med. Eller bare ha en konsert med. Men du har sagt at minikamper fikk deg til å starte og battle. I så fall var det faen ikke verdt det. Du burde lære parting om høstling. Du er sulten, men jeg er alt du er. Ta deg en muffin. Ja. Round 2, Tomito, let's go! Du dissa meg fordi jeg var våken hele natta for å skrive linjer som om jeg ikke var normal. Jeg vet ikke om du har hørt om begrepet før, men det kalles arbeidsmoral. Du snakket et eller annet piss om at jeg var Scooby-Doo. Men fuck det, du burde holdt deg hjemme som duten du. Wow!
Det er ille at du skal forestille en av de illeste i eliten. I hvert fall når du er den type fitte som skriver dritten sin i aller siste liten. Han syter og beklager. Skryter og skylder på det når han taper. Sier han skrev det på kun et par dager. Etterfulgt av noen mad mistenksomme grimaser. Jeg husker den ene battleren hvor du sa høyt at du hadde røyka for mye brunt og sånn. Min battle er ikke det noen unnskyldning. Og i hvert fall ikke for deg som ikke har noe annet liv utenom. Vet du hva? Jeg hører deg på virkelig vondt, for det blir litt for dumt når det kommer til et punkt hvor du snart er 30 og du kaller deg selv for en profesjonell boms. Og det skal forestille selvironi, men please bare drøy det der. Jeg skjønner ikke engang at du klarer å se deg inn i øynene selv, for jeg drittla høyde jokes. Men du er ikke så nøye der, for plutselig står han du battler mot, begge to, og rapper om hvor høy du er. Det er ikke battle engang, det er bare en som disser deg mest. Du er bare ute etter reaksjonene, for det er de som frister deg mest. Å snakke masse tøv for å disse seg selv er faktisk kjempelett. Men fortell meg, hva er poenget med selvironi når du ikke har noe selvrespekt? Du har blitt en veteran etter du har skytt utallig mange skudd i foten din. Som også har blitt den samme grunnen til du ikke klarer å stå for noen ting. Du er en jævla tapebru. Du bor i et rottereir. Du er så taper at til og med salaten tråkker i deg. På tapeskala fra 1 til 10, på en tapeskala fra 1 til 10 er det Silings 8 tegn. Og vær så gøy med å være så høy når det ikke er noen her som ser opp til deg. Du kan allerede legge opp, Tomito. I dag piker livet ditt. Så kan du endelig slutte å spørre meg på Facebook om skrivetips. Bru, vil du si at Therese dør som Kenny fra South Park? Ja, Tomito. Si at Therese dør som Kenny fra South Park. Bru, hvor gammel er Adept? Kan jeg be deg om ringen? Jeg vet ikke hvor gammel Adept er, det vet egentlig ingen. Det er on point. Men la meg gi deg noe gratis promo, for det trenger du pronto. Følg official Tomito på Twitter. Oi. Offisielle konto. For vet du hvordan Twitter opererer? Så ikke følg et fake fanprofilen hans ikke eksisterer. Jeg vil ikke være bitter, men jeg mener det var sykt lang tid, Tio. Jeg har hatt en klein busstur med Tomito. Og 9 timer uten å si noe. Etter 7 timer hørte jeg atsjo fra han karen. Jeg bare slutt og mas for faen. Jeg skriver bars til Maren. Ingen respekterer det. Det står her kun av praktiske årsaker. Sjekk ut promovideoen hvor han står i parken og småprater. Han står og forteller Adept at han er god til å breake, og Adept bare kutter den rett av ved å prakke noen småkaker. At du har noe her å gjøre burde tas opp til drøfting. Du er sulten, men det er alt du er. Ta deg en muffin. Oi! Svaret på de linjene der er egentlig ikke verdt bryet. Du tok runden 2 ganger, og de supte fortsatt like mye. Når jeg har hatt det mest med bru, er den jævla lukten. Eller det at du er 27, men kler deg fortsatt som om du er 14. Eller det at du alltid bruker den samme skjorten. Eller når du drar en klein punchline, og får ingen reaksjoner, så spør du publikum om noen tok den. Nesten så det er. Hvis du ser bru ute med dame som han leier, så er det faktisk en dame han leier. Og battling er alt du greier, men det er fortsatt bare kleine greier. Men jeg er her i dag for å traumatisere deg som instruktøren din på speiderleier. Så burde du ikke regne med seier. For alt du har er et par kleine vitser. Og det er ikke samtidig ingenting sammenlignet med mine linjer som svarer at beinet brister. Og du beinet brister at du henger deg tau med strammere knute. Og jeg tar deg bar etter bar etter bar som en jævla fadderuke! Det er sånn det går. Så det er fotgjenger. Kanskje burde du blitt en dopseller og tjent masse blodpenger til det ikke føltes noe stort lenger. Men du sitter alltid fast som en fucka dun med fotlenker. Neste event skal du battle Pyro Maren, og hun kommer til å ta en lett, og det finnes ingen tvil. Så den være kjip for deg å være med på Skis TV, for å så bli drept av kvinnen i ditt liv. Du droppet ut av skolen for 10 år siden for å satse på rap. Helt uten noe håp. Og nå har det gått over 10 år, og du har fortsatt ikke gjort en eneste sololåt. Du har gjort over 20 battles. Og det er tragisk.
De få gangene du har jobbet for noe i livet ditt, så har det faktisk vært helt gratis. Og det er helt tragisk, alt det du har sagt for å få det til å skulle passe. Du suger masse, og du burde bruke maske. Du har gått over 10 år, og det er fortsatt en taper uten klasse. Last round of the battle, Brew, let's go. Det var faen med klente. Jeg tok runden min 2 ganger fordi kameraet feilet. Klokkepera klemmer jeg som padder. Bar for bar som en fadderuke. Trenger hun fadder? Du prater så mye piss at jeg tror jeg ikke mer. Vi prøver å gå hardt til personen, men André gjorde det bedre. André? Hvem andre? Du er kjedelig. Det er vanskelig for deg å forsvare. Alt du gjør er å påpeke det åpenbare. Martin Massiv har en gruppe som heter Gratis Narkotika. Betyr det at dere gir bort gratis narkotika? Stilen til Amfi er å framstå som homo. Er det bare meg, eller får det Amfi til å framstå som homo? Aldri så mye som en halvkul vending. Mot MC Magnus kalte du deg halvt utlending. Halvt utlending? Det er faen meg vagt. Greit å ville virke eksotisk, men det er bra desperat. Prøvde å sjekke opp damer og prate litt rart. Visste du at jeg er halvt utlending, så er det som du skal. Eneste du kjenner til av verden er det stedet hvor du bor. Han vet at han er halvt utlending, men han vet ikke hvor han bor. Det er ikke det at mor han dro på ferie og fikk et barn og ble støkk med. Eller at han er en fraværende far som aldri karen han møtte. Du bor med en hvit far og en innvandrermor som du aldri har turt og spurt om å pave eller røttene. Nordmann Ida bare skuler på mora di og går omveier rundt en stakkars dame på kjøkkenet. Når hun sier, Tommy Alexander, tar du ut søpplet? Svarer du, kom deg ut av landet mitt og tar deg på nøttene. Og akkurat si at Karl er en tøffing, og sier meg nå. Du er sulten, men det er alt du er. Ta deg en tøffing! PhD Osterøy til Tyskland. Jeg er norsk rapsvar på Wenche Myhre. Daily and Skogstyr. What's good people, it's your boy Tony Ray from Oil City Battles. Just a quick channel update. Dark sight, sight of a darkened sight. Come in sight, see my